Hei hei alle sammen, velkommen til Hansmanns hage. Alt og alle har sine krav. Agurker ikke de mest kravstore, men det fortsatt noen punkter som svært viktig å fullføre. Det anbefalt større innehold av azot for jord til agurker, gresskar og squash. Legg gjerne på mer kompost, gresset eller tørrslig ku eller hestemøkk. Vanning må bli regelmessig. Helst to ganger per dag med lunket vann, ikke direkte på stammen. Jord bør være fuktig, ikke så vett. Du bør vanne planten en gang i kjølig, kaldt dag og helst om morgenen. I varme dager anbefales der å dusje de kraftig og rikelig. Pass på at de ikke blir solbrent. Agurker liker azot, fosfor og kalium. Ikke bare agurker, men squash og gresskar også, noe som ikke riktig for tomater. Du kan lage gjødsel selv ved bruk av bananskall, aske, gress og gjær. Hønsegjødsel også bra. Bruker du hønsegjødsel, ikke bruk gress. Blir alt for mye azot, og du får blader i stedet for frukt. Agurker elsker lys og varme, men tåler dårlig direkte sol. Forsøk til å beskytte planter mot direkte sol ved bruk av fiberduk, gardiner eller solskjermer. Agurker liker ikke store temperaturendringer. Pass på å lukke drivhusdører om kvelder. Frilansagurk bør dekkes med fiberduk så langt det lar seg å gjøre. Ikke plante agurker for tett. 40 cm imellom et krav dersom du dyrker agurk på en hovedstilk. Har du en type som gir mest avling på sidestilker, hold minst 50 cm avstand og begrens antall stilk. Du kan knipe de tivene etter at du får 2-3 agurk. Dårlig lufting fare for sykdommer. Som regel det kommer minst en tiv rett etter hver blad. Fjern tivene og frukt opp til fjerde blad over jorden. Deretter fjern tiv, men behold frukt til sjette blad. Videre kan du forme planten som du selv mener rik i. Har du sorter som danner frukt på sideskudd, knipp toppen av hovedstamme etter sjette blad og behold resiste tiver. Alle gule utøre bør fjernes. Husk at agurker trenger støtte eller binding. Ikke stram for hardt og heller ikke bind for tett. Husk lufting. Bind fra starten av så lavt som mulig, så vikler rundt stammen oppover. Pass på å plukke frukter ofte slik at de ikke overmodnet. Overmodnet agurker tar mye ressurser av planten. Tenk deg godt over sort hybrid du kommer til å velge neste gang. Hvor skal du dyrke, hva skal du bruke det til? Velger du riktig, slipper du å tenke på hvorfor den bitre i smak, og om du må bidra til pollinering. Jeg fortsetter å kjøpe nye frø, men har bestemt meg kun over universelle hybrider FN. Jeg klarer det meste av de punktene over, vel fornøyd med avling, har ikke problem med bitterhet og mine agurker ikke gulet eller tørker og faller av. Jeg velger sykdomsresistente som dyrkes hos meg på Friland. Mine universelle agurker søte og knaskete, de smaker godt i salater og perfekt til silting. Det var alt for i dag. Om du liker video, trykk på like, del med venner og skriv din kommentar under. Abonner deg gjerne for å få alle nyhetene først.
lykke til og vi ses. Ha det bra!